din kjenner svak forbi. Måtte bli gammel, men jeg er fortsatt ung til sinns. Fuck et vanlig liv, jeg vil party fortsatt i slaget som et rommeskinn. Men nå har jeg visst dem, at det sist vært artist. Man sikter midt i blikkstreng. Det her er drivstoff, ingenting kan sammenlignes med den følelsen av publikummet gir oss. Nå gir jeg så langt faen, jeg har prøvd å gjøre det safe. Nå er jeg et bankran, bam. Som det var min siste tur. For livet vi har levd, det kan ikke viskes ut. For det er som bensin, festen tar fyr, stå for hendene opp. Få dem opp, få dem opp. Det er bensin, vi er eksplosiv og kvelden er ung. Få dem opp, for det er som bensin, festen tar fyr, stå for hendene opp. Få dem opp, få dem opp. Det er bensin, vi er eksplosiv og kvelden er ung. Få dem opp i mot timen. For å være helt ærlig med dere, så er det her en sjanger jeg ikke liker så veldig godt. Jeg er nok kanskje mer mot den som hater den sjangeren enn elsker den. Jeg føler meg ikke sånn imponert, det må jeg ærlig si. Jeg savner humor i... jeg savner mer humor. Utfordringen da, vi er på strak arm. Vi er trøndere, så gjerne gi oss den, så skal vi prøve så godt i gang. Jeg er usikker om det er bra nok innenfor i sjangeren her. For å være ærlig, så ingen av oss tre er kanskje målgruppa deres. Nei. Men man må jo være såpass ærlig når man sitter her og har et mandat fra et prateselskap, at man må gå litt utenfor seg selv og prøve å se hva er det som funker innenfor andre sjangre. Men den jobben er ikke alltid like enkel. Jeg er ikke 100% sikker på om det er en big killer nummer en hit. Men jeg har såpass trua på dere, og synes dere er såpass kule, at jeg velger å... Tusen takk. Espen har troen på folkerappen. De trenger ett til ja. Altså, det er noe i at jeg har hatt denne låten her på hjernen i så mange uker. Og hadde klokka nå vært sånn to på natta, og jeg... Du hadde gått hjem fra 7-Eleven med pølse i hånda og nynna på bensin. Herlig! Grattis! Da sparer jeg mitt ja til neste gang. Ja, yes. Tusen hjertelig takk for tilliten. Da får vi komme. Herlig. Ha det bra. Ha det. Oh, yes! Hey. Der var de videre. Yes. Lelo, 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 lelo. Nei, jeg vet ikke.